Norge er god på tre ting. Ski, pandemi og tegneserier. Da jeg gikk i 10. klasse, bestemte meg for å lage min første tegneserie. Det var noe jeg alltid hadde hatt lyst til å gjøre, men jeg følte meg ikke morsom nok, og jeg trodde ikke jeg var flink til å tegne. Og jeg trodde at tegneserier det var noe du måtte være et eller annet spesielt for å lage. Det er nå 4 år siden jeg lagde min første tegneseriestripe, og på bare 4 år har jeg fått lov til å være med i Pondus, illustrere en barnebok for Cappelen Damm, gitt ut blader, vært rundt om i hele Norge med tegneserien min, og jeg elsker tegneserier. Norge er faktisk et av landene i verden som lager best stripeserier og har de mest kjente. Så hvis du har lyst til å være med og lage tegneserier med meg, meld deg på min workshop. Vi skal ha det dritgøy. Og det som er så fint med tegneserier er, du trenger ikke kunne tegne mer enn en strekvann.